Hva du gjør for noe? Jeg vil ikke ha solo! Jeg vil ikke ha solo! Spill den egyptiske. Etterslag, 9. Flott. Failure. Det er også litt sånn som du setter den nederst bare. Den opp nå. Den opp. Hva du sier, Sigurd? Jeg sa det nok. Oi. Og så tar du det første gang. Ni. Er ikke det? Du må bare gå sånn. Ja, så går det an. Fortsett. Jeg har det andre versjonen. Fortsett. Jeg har alltid lurt på hvor er den herfra, egentlig. Jeg vet ikke, det er bare noe veldig fem. Får du med deg lyden på? Det er ikke bra for meg. Så trivelig musikk. Ok, nå stopper jeg. Ja, det begynner å bli skring. Spill en liten utro. Outro. Sånn utstilling. Ikke en intro, men en utro. Ja. What the fuck, skjer du det? Jeg kan ikke det. Tididid.